Hei, jeg Vetle, og velkommen til denne meditasjonsvideoen. Så bare sett deg ned, slapp av, og hvis du ønsker, kan du allerede nå lukke øynene. Mitt mål i dag er å hjelpe deg, min venn, med å slappe av, ta det med ro, og kanskje få en god natts søvn. Og siden det var en forespørsel etter det, så har jeg bestemt meg for å gjøre en litt lengre meditasjonsvideo på norsk i dag. Så det vil bli cirka en 7-minutters video i dag. Så bare sett deg ned, slapp av og lukk øynene. Ok, er det greit at vi begynner? Ja. Ok, bare kort før vi begynner. Har du hatt en bra dag? Ok. Vel, uansett hva slags dag det har vært, god, ikke så god, stressende eller avslappende, så kan du i hvert fall slappe av nå. Og bare ta det med ro. Og finne øyeblikk av stillhet, ro, behag og avslappning i dagen din. Så skal jeg prøve å hjelpe deg med å få en god natts søvn, så du kan få en så mye bedre dag. Ok, så hvis du ikke allerede har lukket øynene, så anbefaler jeg at du gjør det nå. Du må ikke selvfølgelig hvis du ikke vil. Det er ditt valg. Ok, senk skuldrene. Lukk øynene hvis du vil. Og så skal du vite det at det er bare å sove underveis i videoen hvis du ønsker. Bare sove. Du kan ha forestillet deg at du er i dette gode, lyse og beroligende, behagelige stedet inni deg selv. Dette stedet omgitt av kun lys. Og dette stedet kan være hva enn du ønsker. Det kan være en strand med bølger som slår opp over sanden og stranden. Det kan være deg som svømmer i havets dyp. Eller nærmere overflaten av havet, med bølgen av vannet. Eller det kan være deg som går en tur i en vakker grønn jungel. Eller det kan være deg som en vakker vår- eller sommerdag, bare nyter å sitte ute i de grønne åkrene under solnedgangen. Eller soloppgangen, eller bare når det er sol og bra. Under den blå himmelen. Bare du mediterer og nyter tilværelsen. Føler gresset under deg. Og den blå, vakre himmelen over deg. Det er grønt og fint rundt deg. Eller det kan være bare at du går en liten tur i en charmerende liten småby. I solnedgangen. Eller at du bare mediterer under nattehimmelen, hvis du synes hvis det er din greie. Eller du kan gå den tur i vakre skunker med vakre glittrende elver. Elver som glittrer i sollyset. Eller i skunker med vakre majestetiske fossefall. Eller hvis du foretrekker andre typer landskap, så kan du være i et magisk og vakkert snølandskap, hvis det er din greie. Eller du kan bare svømme i verdensrommet. For husk på det, i fantasien din er din grenser. Der er alt mulig. Så hvis du vil svømme i verdensrommet og besøke en fremmed planet, eller kanskje en ørken eller noe sånt, bare gjør det. Med andre ord, det stedet inni deg selv kan være hva enn du forestiller deg. En ørken, et vinterområde eller en vakker grønn skog. Det er ditt valg. Når du nå er i dette vakre stedet inni deg selv, så kan du føle at tilværelsen og dagen din er omgitt av lys, varme og glede. Og at du nå kan føle på alt det gode, beroligende og behagelige. Avslappende følelsen inni deg.
Og du kan da ha tillit til at du får gode og beroligende drømmer. Drømmer som hjelper deg å slappe av og sove. Ok. Nå, du må ikke være med på den neste delen, men jeg tenkte nå kunne bare gjøre noen pusteteknikker. Og det er fullstendig ditt valg om det er noe du vil gjøre selv eller ikke. Jeg tenkte vi kunne ta ni dype åndedrag. Vi begynner med 4 lette, 3 dypere og 2 veldig dype. Så bare følg min letelse her. Så ja, så pust inn. Og pust ut. Husk på at det nå er lette åndedrag. Så pust inn, men husk også å puste ut. Det er viktig. Okay, det var 4 lette åndedrag. Så kan vi ta 3 litt dypere. Er du klar? Ja. Ok. Og da har vi spart de 2 skikkelig dype til slutt her. Og for de 2 virkelig dype, så kan du forestille deg at alt stress, alle frykter, alt som ikke er bra, er noe du bare puster ut. Bare puster ut og får ut, og så blir det, de følelsene, erstattet av gode, behagelige, beroligende, lyse, gode, avslappende følelser. Ok? Ok. Ok, pust inn og pust ut. Da tar vi noe 2 dyp. 2 veldig dyp. Og en til. Var det godt? Det var godt. Jeg håper det. Ok, da tenkte jeg vi bare kunne bruke noen øyeblikk i stillhet og ro. Bare noen få øyeblikk i stillhet. For det kan legge til avslappningen og gjøre følelsen av behagelighet og ro enda bedre. Så, jeg skal være stille nå, ja. Ok, så ja. Jeg håper du allerede nå føler deg rolig, men vi er ikke ferdig enda. Så jeg tenkte jeg bare kunne si noen sånne avslappende ord. Kanskje det vil hjelpe deg med å sove enda bedre. Eller hvis du da fortsatt sliter med å sovne, kanskje dette vil hjelpe. Slapp av. Så jeg skal fortsette, jeg skal bare sjekke noe, men jeg er straks tilbake. Så bare vær i den roen, vær i den gode, lyse tilstanden inni deg selv. Meditation.
ønsket alt, alt det beste. Meditasjon, avslappning, ro, behag og en god nattsøvn. Så jeg håper du nå føler du har kommet inn i en mer avslappet og god lystilstand. Du føler det, håper jeg? Ok, da kan du bare, hvis du ikke allerede har gjort det, senke skuldrene. Bare legge hodet på en pute, eller hvis du prøver å sove, så legg hodet på en pute. Eller bare slapp av hvis du sitter i en sofa eller en stol og bare nyt disse øyeblikkene. Nyt dette øyeblikket. Sett pris på det. Sett pris på det. Ok? Bra. Kjempebra. Ok. Ja. Ok, hva mer kan vi gjøre, tenker du? Ok. Vi kan se for oss hva slags drømmer du ønsker å være inne i. Så du vil sikkert inn i gode lyse drømmer. Og da kan du se for deg at de drømmene er et sted der kun gode lyse ting finnes. Der kun ro og velbehag finnes. Der du kan føle deg avslappet, rolig og trygg. Og trygg. Det er viktig at du føler deg trygg. Trygg. Et sted med grønne enger, vakre åkre, glitrende elver og ja, et magisk landskap der kun gode lyse ting eksisterer. Kan du tro på det? Tro på at det kan finnes inni deg. Jeg tror at det kan finnes inni deg. Og samtidig kan du tenke og vite, mens du tenker på dette, at du kan sette pris på deg selv, at du kan være glad i deg selv, og at det kan hjelpe deg å være glad i andre og glad i verden, det gode lyset i verden. Akkurat nå i dette øyeblikket kan du fokusere på det, alt det gode lyset i livet ditt og i verden. Det gode lyset i selve dette øyeblikket. Det gode lyset. Meditasjon. Meditasjon. Den avslappende følelsen av å bli veiledet inn i en dyp nattsøvn, en tilstand av dyp, beroligende, behagelig og avslappende søvn. Bra. Ok, kjempebra.
stillhet. Og mens vi gjør det, så skal jeg bare sjekke noe igjen. Du kan bare sitte her og nyte stillheten og roen. Er det greit? Kjempebra, kjempebra. Jeg håper egentlig at du nå har savnet, men hvis du ikke har det, så kan vi gjøre noen få ting til. Bare noen få ting til. Jeg kan igjen gjenta bare noen få avslappende ord. Slapp av. Nyt et øyeblikk. Vær i gode, lyse drømmer. Føl at dette er behagelig. Avslappende. Kanskje jeg hjulpet deg med å få sove, hvis du trengte det. Sove. Slappa. Sove. Jeg ønsker deg en riktig god natt. Sove. Avslappende øyeblikk og en riktig, riktig bra dag i morgen. Sov godt. Du kan sove trygt og godt. Ok, da skal jeg igjen bare sjekke nå. Så er jeg straks tilbake enda en gang. Ok, jeg ser at dette tar nå vedvart i 7 minutter. Og det var målet. Så med det så tenkte jeg vi bare kunne gjøre en aller siste ting, og det er å bare være litt stille nå på
skal jeg ønske deg en god natt og en god dag. Nyt stillheten og den behagelige, beroligende følelsen. Nyt øyeblikket. Sove. Jeg håper du har sovnet nå. Og hvis du ikke har gjort det, så håper jeg i hvert fall at du føler deg mye bedre og mye mer rolig enn du gjorde da videoen begynte. Så jeg håper det har hjulpet deg. Jeg ønsker deg alt det beste. En god natt søvn. Og en god dag i morgen. Og en god, kjempebra uke. Tusen takk for at du lyttet. Jeg setter pris på deg og ønsker deg alt det beste. Tusen takk.